Shabana Rehman er Norges første norsk-pakistanske stå-opp-komiker. Og velkommen hit, Shabana Rehman. Takk. Er virkelig forholdet mellom nordmenn og minoritetene nå Lea? Egentlig ikke. Sånn som det er i Norge i dag, så er det et veldig ømt og sårbart tema. Jeg opplever at det er veldig konfliktorientert. Og det er behov mer enn noen gang for en forsonende tone. Men det er noe som heter å bruke latter gjennom tårer. Er det det du egentlig gjør når du ler av situasjonen? Det er litt uventet at folk ler av det. For at, grunnen til at jeg begynte å skrive om dette var for å vise at det er et menneske bak alle disse, den religiøse, kulturelle, negative oppmerksomheten. Og jeg ville vise både til minoritetene og til nordmenn at jeg vil ikke leve med den dobbeltmoralen. Og heller ikke det æreskravet som blir forventet. Fordi det hindrer meg å realisere meg selv. Så det er først når andre har begynt å le av det, at du har begynt å le av det selv? Ja, altså når jeg da stod på en scene og lot masken falle og viste hvordan det egentlig er. Jeg hadde jo et budskap, og folk syntes det var befriende og morsomt. Hva er det du egentlig vil si? Kan du si det på en spesiell måte? Jeg vil gjerne svare deg med et dikt. Gjør det. Fordi det er en prosess det dreier seg om. Så jeg har skrevet et dikt som sier noe om det. Aksept heter den. Hvil deg nå, min fortidsvenn. Hvil deg forsiktig ved min side. Betalt har jeg all min gjeld. Ingen nød du nå skal lide. Jeg er veldig sliten selv. Denne dagen er en gave på reisen hvor vi leter. Leter og leter etter de ennå ikke sette muligheter. I mitt sinn er hva du har krevet. Men trofaste venn, de bånd er revet. Vi rives nå løs fra det du meg gav. Ta evig fred, kjære, kjære æreskrav. Betyr dette at du egentlig går rundt og har ganske vondt inni deg? Det betyr at noe trenger å bli at noe trenger å frigjøres. Det er det det betyr når de tilbakemeldingene jeg har fått, altså ordet befriende går igjen, og å være innestengt, det er jo vondt. Det er ikke det vi mennesker er ment til. Altså, du har drevet og skrevet. Begynte du en gang å skrive fordi at du ikke hadde noen å snakke med om alle de prosessene som foregikk inni deg? Altså, kanskje. Helt sikkert det også. Mm. Men også fordi jeg liker å skrive. Altså, jeg får et kick av det. Mm. Så skrive og uttrykke meg. Altså, jeg har vært alltid opptatt av det. Mm. Og så har du blitt også en sånn stå-opp-komiker, som jo ikke ofte jenter er. Hvordan ramlet du opp i det, for å si det på den måten? Tilfeldighetene gjorde det også fordi at jeg har skrevet, og så viste jeg tekstene mine til leder av Reis deg komikerklubb, Jonny. Og prøv selv, sa han. Så gikk jeg opp. Så jeg har jo fire brødre som sa, det er jo flotte, Shabana, men du bør jo holde foredrag. Du skal ikke være morsom på scenen. Mm. Så sa jeg det at nei, jeg krever min rett til å ha det moro, jeg også. Mm. Så ble det sånn? Så gikk det sånn det gikk. Mm. Men ikke sant, jeg har jo også et budskap, og jeg har jo fått veldig støtte og respons på det jeg har gjort, og i forhold til at jeg faktisk ikke har holdt på så lenge. Men den fineste kommentaren jeg har fått er av en drosjesjåfør, som for noen dager siden sa at du vet, jenta mi, vi nordmenn, vi kan ikke danse, men gråte kan vi. Det er fint. Men så kan vi til og med le. Yes. Har du tenkt å fortsette med å være stå-opp-komiker nå? Jeg ser på komikermiljøet som en helt perfekt arena i forhold til hvilke muligheter mennesker med min bakgrunn får gjennom dette ved å vise
vise fakta, helt fri fra hva som blir forventet fra oss, i forhold til hva media og politikk har gitt oss før. Mm. Det er en svenske med iransk bakgrunn som tok nordmenns hjerte for en stund siden, Lasse Linderoth, som så tragisk også døde. Har han vært noe forbilde for deg? Jeg kjenner, jeg rakk aldri å få se han, og jeg har enda ikke fått sett noen klipp av han heller. Men utifra det jeg har hørt, så vil jeg mer enn gjerne fortsette på den prosessen han tydeligvis klarte å begynne på så den korte tiden han... Mm. Men så skriver du jo dikt også. Skriver du andre ting som du driver og gjemmer på, historier og sånn, som kanskje kan komme ut på senere tidspunkt? Ja, altså det hender jo at jeg blir litt sånn inspirert innimellom. Og altså, jeg har jo tenkt litt på i forhold til mine etterkommere. Og så er det veldig viktig at historien om innvandrere fra 1970-tallet også blir fortalt fra vår synsvinkel, mm. ikke bare historisk sett fra nordmenns øyne. Mm. Og jeg tror det er viktig at dette blir gjort. For din generasjon, mellomgenerasjonen, som er begge deler og som behersker begge deler, dere har jo et helt spesielt syn og en helt spesiell historie å formidle den som kommer etter. Ja, vi har det, og det ligger ansvar og plikt i nettopp dette. Fordi at vi blir det siste bindeleddet mellom røttene og den generasjonen som vil komme. For de vil være nordmenn. Og for at de ikke skal bli mistenkeliggjort av nordmenn, og for at de heller ikke skal bli offre for en mentalitet, som, altså en gammeldags mentalitet som skaper overgrip i offre, så er vi nødt til å gjøre jobben vår. Takk for at du kom i kveld, Shabana Rehman. Jeg håper du skaffer oss mange en god latter, for den forlenger livet. Takk skal du ha.